Ideen til boken fikk jeg faktisk mens jeg satt og så på en tabloidsending på TV2, hvor det var en diskusjon om mobbing, hvor man atter en gang satt og skjøt på hverandre med hard skyts, og bare diskuterte hvem som hadde ansvaret for å ordne opp etter at mobbingen hadde skjedd. Og i studio så var det en mor som fortalte om sitt barn, og hvordan hun opplevde at hennes barn ble rett og slett undertrykt, og at hennes opplevelse av å bli mobbet ikke ble anerkjent i det hele tatt. Hun skulle bare bli mest mulig lik de andre. Og denne historien kjente jeg meg veldig godt igjen i selv. Og i tillegg så sto jeg i en situasjon med det ene barnet mitt, som også har blitt mobbet. Og det inspirerte meg til å skrive min egen historie, bloggen min, først. Og så fikk jeg mye respons på det innlegget, og da turte jeg etter hvert å lansere bokideen min om å skrive en dokumentarbok om mobbing som ikke har blitt laget før. Og så jeg måtte tenke litt fort om hvordan jeg skulle få til denne boken på en ålreit måte. Fordi jeg har ikke faglig tyngde til å kunne knekke den store mobbekoden alene og lage en hel bok om det. Og da, i og med at jeg er en dreven blogger og bruker av Facebook og Twitter og andre sosiale medier, så tenkte jeg at jeg skal skrive denne boken sammen med folk gjennom å bruke sosiale medier. Jeg har fått til sammen 220 bidrag. I tillegg til da utallige e-poster og meldinger på Facebook fra folk jeg både kjenner og ikke kjenner, som har lyst til å bare si noen ord om sin historie og bare fortelle noen litt grann og lette hjertet sitt. En jente jeg kjenner litt etter hvert, hun forteller at hun har sluttet å få panikkangstanfall etter å ha satt ord på hva hun har opplevd gjennom mange år. Andre forteller meg om selve skriveprosessen, at den var rett og slett fysisk smertefull. De forteller om søvnløshet, om kvalme, om masse sinne som kommer til overflaten hos de som forteller historiene sine. Og det som jeg synes er beundringsverdig, er at de allikevel utsetter seg for det ubehaget her, og det tenker jeg er et viktig signal i forhold til at det er viktig at historiene kommer frem. Jeg har lyst til å lese noen ord fra den historien som kanskje har gjort dypest inntrykk på meg i arbeidet med denne boka. Den heter «Styggedomma, det er meg». Jeg hater ordet mobbing. Jeg hater ordet og greier ikke å høre på folk som snakker om det uten å bli kvalm. Jeg blir kvalm av bloggen din. Jeg blir kvalm av hele konseptet. Jeg leser mange forskjellige blogger, og når ordet dukker opp, greier jeg ikke å fortsette å lese. Jeg kan ikke lese aviser eller se på nyheter, for ordet kan dukke opp. Jeg greier ikke å forme ordet og si det i en setning. Jeg greier så vidt å tenke det, men stort sett prøver jeg å la være. Fordi jeg blir mobbet. Det hender jeg ikke greier å gå på jobben, fordi kollegaene mine sikkert synes jeg er dum når jeg ikke greier oppgavene på første forsøk. Det er dager jeg ikke greier å gå ut i oppgangen i blokka der jeg bor. For naboene synes sikkert at jeg er stygg. Jeg er stygg. Jeg er dum. Jeg er dårlig og fæl. Jeg er styggedomma. Jeg må ikke tro at jeg kan noe, eller greier noe, smart eller pen. Jeg er styggedomma, og alle hater meg. Jeg tror vi trenger en bok om mobbing som forteller folks historier og som slenger en nådeløs del av virkeligheten i ansiktet på oss. Vi trenger denne innsikten, og vi trenger å forholde oss aktivt til det som er et, ikke bare et skoleproblem, men et stort samfunnsproblem.